Så hva mener du denne krisen nå blottlegger? Ja, vi har et veldig svagt næringsliv i Norge. Og det ser vi også med valutaene. Vi ser at den svenske valutaen har gått fra 95 øre til 1,15. Den danske valutaen har gått fra 1,30 til 1,70. Ingen av de landene har oljefondet bak seg. Og det er klart at utenlandske investorer ser at norsk næringsliv er veldig, veldig sårbart. Og derfor selger norske kroner. Så den norske kronen er beviset på hva utlendinger tror om norsk næringsliv. Og det her du altså klandrer den norske regjeringen med Erna Solberg i spissen for den situasjonen vi er i. Du sier faktisk at Norge er nå i samme situasjon som Spania var da etter at de fant gull i Sør-Amerika. Ja, Spania gjorde den store tabben. Det kom industriell revolusjon, de satt på gullet, og de ville ikke investere i næringslivet på 1800-tallet, og satt bare og holdt på gullet sitt, og lånte gullet heller ut til England og Frankrike, som startet industriell revolusjon med spanske penger. Det er mye av det samme vi har gjort i oljefondet. I stedet for å bygge opp et kraftig næringsliv, investere i Norge, legge forhold til rette for at vi kan foreta store industrielle investeringer i Norge, har politikerne gjort det motsatte. Blant annet ser vi at Hydro og Yara har utsatt investeringer, flyttet investeringer til utlandet på grunn av ekstreme klimaavgifter, som gjør det helt umulig å konkurrere med bedrifter som er i andre land. Hvorfor vet du dette bedre enn regjeringen? Ja, for regjeringen er jo stort sett udugeligheter som aldri har vært i næringslivet, som aldri har tatt risiko og drevet en bedrift. Når man driver en bedrift, så vet man hvor veldig, veldig vanskelig det er for bedrifter å komme overskudd. Det er veldig få bedrifter som overskudd, og de bedrifter som overskudd, de er det dyktige mennesker som jobber i alle ledd.